dette her var jo ellevilt. Elleville dager, ellevilt dag. For å si det sånn, det var jo helt kaos ute i gatene der nå, og egentlig ganske deilig å ha et sted å stikke av, alt jeg får si. Så nå skal jeg videre til lyd-TV på Jakobkirka, på Eurovision. Og så Eurovision 100 dager, altså. Så skal jeg på barne-TV. Så blir det da tilbake til Eurovision i kveld og synge litt. Så det blir moro. Bon gas inn til Oslo. Hvordan kommer det inn her da? Da jeg vant Melodi Grand Prix, så satte vi oss ned, både meg og manageren min, og diskuterte hva skal vi gjøre nå. Skal vi tjene masse penger, eller skal vi ha det moro? Det som er viktig for meg er å gjøre ting som betyr noe, og som jeg synes er gøy å gjøre. Og for det andre så går jeg på skole, og jeg har faktisk 4 eksamener som jeg skal gjøre. Og da begrenser ting seg naturlig, ikke sant? Jeg kan ikke reise land og strand rundt og gjøre masse konserter da. Tenk å ikke. Hvis ikke du hadde vært her. Ja, da er vi på vei til fotoshoot med henne. Fotoshoots. Det er rart, egentlig. Du har sminke, pose, ikke sant? Og alle mulige rare stillinger som skal sitte i med kroppen, ikke sant? Så det er veldig gøy, men som sagt veldig rart. Selv om man har valgt å gå i retning av opera og utdanne seg i denne retningen, så skrur han biler, og han skrur motorsykler, og han kan snekre litt, og han kan... Han er veldig ansidig fyr. Der er forgasseren. Og det er den som gjør at motoren får bensin, ikke sant? Da har du da innsugsmanifoilen som sitter her. Exosmanifoilen. Dynamoen. Der får du den. Det er fyllet på olje. Bildressen min startet jo ganske tidlig, egentlig. Her var olje. Fra jeg var veldig liten, så begynte jeg å kjøre en båt med motor på. Og der hadde vi allerede liksom den greia, og så var det dette med moped som var inn, ikke sant, da man var 16. Og så ble man 18 og skulle få lappen på bil. Og da var det helt naturlig at du skulle opp i det motorrommet, og så skifte olje og mekke, og så se om du kanskje kunne få den til å gå litt fortere den bilen her, og hoverfilter og det ene og det andre, ikke sant, opp i det motorrommet. Så det er liksom noe med det å utforske, som jeg alltid har vært glad i. Så det er moro med bil. Nå er vi på NRK. Jeg har akkurat laget en sånn elektronisk videosnutt som skal sendes ut til alle landene som er med i Eurovision. Så det er sånn litt intervju, bilder og sangen selvfølgelig. Obviously it is special to be Norwegian when the final is held in Norway. So I can't wait to just welcome all the other countries to Oslo in May. Like a sunset behind a mountain. Det har vært utrolig gøy å være med og følge en sånn artist som Didrik helt fra starten. Hans utviklingskurve har vært utrolig bratt. Hver gang han har gjort sangen min, så har han gjort den bedre enn forrige gang han gjorde den. Her er det uante muligheter. Jeg synes Didrik har kommet så langt allerede at jeg var kanskje litt engstig noen ganger for at dette her har gått litt fort. Det skal noen kraftige skuldre til å bære så mye oppstuss over kort tid, antageligvis. Så
Men det får komme det som kommer. Den 29. mai så skal jeg gå ut på Telenor Arena med flagget på brystet, representere Norge i Norge. Det er ganske spesielt. Så det skal jeg ta vare på. Og så skal jeg gjøre mitt aller beste. Og så håper jeg at dere der hjemme blir stolte av meg. You